Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny byggvideo her med meg I dag. Det første vi må fikse her, det jo den steingreia her. Det tror jeg kanskje at vi bør begynne med en ønskegang, og jeg må bare skru på Move Objects der. Skal vi se. Vi får det her litt bedre. Burde ikke ta så veldig lang tid det her. Nå det vel litt mer likt. Nei, det litt mer sånn der altså. Skal vi se. Likt, det får jeg nok ikke til. Men der det litt bedre, vet du. Og så tar vi bare da den her. Og så bare går jeg gjennom sånn der. Og så legger jeg på en nytt her nå. Slik, jeg egentlig ikke helt sikker på hva jeg skal gjøre her. Fordi jeg hadde en visjon forrige imellom nå og forrige episode. Men den har jeg jo selvfølgelig klart å glemme. Så det jo veldig fint. Det som greia at jeg kommer nå direkte fra jobb og rett hjem, så hvis jeg litt fjern, så det derfor. La vi ikke på sånn der takpynt, men da fikser vi det her I hvert fall. Jeg mente jeg hadde gjort det, men tydeligvis ikke. Ja, og så det jo de takene her da. Skal vi se. Hvis vi da tar og dupliserer den der, og så setter vi da den bort slik. Jeg tror jeg har en idé her nå. Tar vi da og kopierer den. Og så tar vi da den der, og for eksempel, oi, hva skjer her? Hva skjer? Sånn. Der og der, for eksempel. Ja. Og så gjør vi det samme bak her som vi gjorde på det taket der. Jeg vet ikke om dere hører den låta som blir spilt I bakgrunnen her nå, for jeg tror jeg kanskje har skrudd ned lyden litt veldig mye, for det kan bli litt høyt for meg, men å herregud, jeg så glad I den. Jeg skal ikke begynne å nynne, så hvis den ikke høres, så beklager jeg for det. Åh, den så vanskelig å få tak I den her. Sånn. Det var feil. Det skikkelig vanskelig å treffe riktig. Tror du egentlig det bare å gjøre det på den måten jeg gjør det nå? For jeg klarer ikke å treffe den fra den andre siden. Vi snart ferdig, og der så konsentrasjonsarbeid, så jeg blir bare helt borte. Nei! Åh, damn it! Sånn.
Og så fjerner vi de her små utstikkerne her. Der og der. Og så må vi fjerne de her. Det her tar... Åh, nei! Det var en feil. Det tar så lang tid. Puff, puff. Puff, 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 puff. Jeg skal gi meg. Med den der buff-lyden også. Slik altså, og så tar vi og fjerner de her jeg klarte å plassere feil under her. Og jeg tror jeg faktisk har lyst til å ha veggen sånn inn, så inn sånn der, og så har jeg på en måte litt sånn... For da blir det litt dekket på en måte. Tar vi da den sånn. Tar vi den slik, og så tar vi da de to her. Kanskje litt mye med den. Nei. Jeg synes ikke det. Og så tar vi de her, for det vel de vi har frem på der. Å, stemmer, stemmer. Sånn. Og så det de her. Der altså. Ja. Og så tenker jeg kanskje at vi må endre litt på taktypen her. Den passer kanskje litt bedre inn. Sånn altså. Og så er det jo vinduer da. Det er jo alltid et mareritt. To, tre, passer perfekt inn der. Vi har... Nei, kanskje ikke ta den der. Vi kan ta den sånn, og så setter vi inn den der. Da skal det være riktig der i forhold til bredde. Ja, stemmer. Hva slags høyde er det jeg har på veggen igjen? Medium høyde, stemmer det. Det som er så ulempa når jeg får sånne avbrud, er at jeg glemmer litt sånn små ting. Men det kommer veldig fort inn i det også da, så det ordner seg. Da tar vi de to der, så jeg bare får dratt opp det vinduet her. Jeg tror kanskje... Trekker ut den så vidt der. Og så... Bare sånn som jeg gjorde det på andre siden der, med... Sånn der rammevinduer på en måte. Altså, det er så vanskelig å forklare, så jeg skal ikke prøve. Men sånn jeg gjør her da. Da blir det jo tull i forhold til det her. Så da bare fjerner vi de mellomvinduene der. Flytter vi den dit, og så setter vi inn sånn en... Vi trekker inn den et tak der. For det er vel sånn jeg har gjort det på andre siden. Ja, stemmer. Stemmer! Og bortover her så tror jeg kanskje at jeg har lyst til å ha de vinduene her.
Kanskje jeg skal gjøre det samme her. Jeg tror kanskje jeg skal droppe den der. Hva har skjedd her? Sånn. Og så på de bakvinduene her, så tror jeg kanskje at jeg lyst til å ha de her. Ja, fillerne går egentlig ikke helt det. Guri. Men det jeg kan gjøre at jeg gjør sånn her. Og så tar jeg den der. Tror jeg kanskje jeg gjør det samme på begge to her. Og så bare fjerner jeg den her boksen her. Sånn altså. På en måte så har jeg egentlig litt grann lyst til å ha et badebassengomslag her. Men vet du hva, jeg kommer litt tilbake til den. Jeg tror jeg kanskje også gjør det med de vinduene nede her. For jeg klarer ikke helt å bestemme meg. Fordi... Men så er det da dører i størrelse medium. Har vi noen fine vi kan ta inn her? Nei, den passer ikke helt inn. Kanskje ta inn de der. De var ikke så veldig dumme. Eventuelt. Jeg skal bare fjerne den ene døra sånn at jeg kan se litt forskjell her. Oi, den var tre. Den. Nei, da dropper jeg den. Fordi det blir bare rot i forhold til linjer og alt det her. Ja, men det vi kan gjøre da er jo å bruke de for eksempel her. Hvordan blir det i forhold til... Nei, det går egentlig ikke. Men hvis jeg da tar... Oi. Se her om vi finner noen litt enkle. Sånn som... Men den, jeg synes ikke den var egentlig så veldig fin til, for det er blå vinduer på den. Så det dropper vi. Jeg skulle ønske det fantes noen sånn, bare, sånn enkel sånn dør, sånn som den her. Bare liksom høy versjon. Det noe jeg skulle virkelig ønske at vi hadde i det spillet her. Kanskje er det en... Det er liksom sånn mørke vinduene i forhold til de andre her. Den passer liksom ikke helt inn. Nei, vi tar den da. Da er det tre på hver side der. Hvilken er det jeg har der da? Det er den det altså. Men jeg tror kanskje jeg har lyst til å gjøre dem litt grann her. Da tar vi og flytter... skal vi se. Om vi da... tar den sånn, og så flytter jeg da den veggen her bak hit, sammen med den. Funker det? Nei, egentlig ikke helt, så da gjør jeg den sånn. Så kan vi da bare ta den i to. Så blir det mer symmetrisk. Den er jo sånn da. Ja, og da gjør vi sånn. Verre er det ikke. Tar vi den dit, og så fjerner vi den. Setter vi inn den der. Og så setter vi inn to sånne her. Da må jeg vel gjøre det samme på andre siden der. Og sånn. Og så er det da
Skal vi se, jeg må bare ta opp sånn at jeg ser hva jeg driver litt med her. Skal vi se, 1, 2, 3 og 4. Ikke helt sikker på enda hvor jeg skal ha badehinden her. Oi, det var feil. Trykker vi på den, så blir det mye bedre. Beautiful! Ja, men på en måte så tenker jeg litt at badet liksom er under her av en eller annen grunn. Jeg bare tenker litt her nå. Så da så blir jeg litt grann borte her. Og så tar jeg inn noen sånne småvinduer under her. Det er godt mulig jeg kommer til å endre det her etter hvert også. Det er ikke noe her, det er final. Men jeg tenker kanskje at badet er best der på en måte. Ja, her nå så funker det sånn. Jeg har noen vinduer her på siden også, for jeg tror jeg kanskje har det på andre siden her. Det stemmer. Nå husker jeg ikke helt hvordan vinduene på andre siden her er. Den blir der, ja. Gjør en bitte litt her. Vi nærmer oss også. Men jeg fortsatt ikke helt sikker på hva vi skal gjøre her. Fordi på en måte så har jeg... Jeg tenker at det kanskje kan være greit å ha et badebasseng ute her, liksom. Så trenger ikke et badebasseng til der. Skal vi se. Kanskje vi bare skal kjapt bare tegne opp hvordan jeg tenker det her med badebassenget. For altså, vi har jo poolhouset vårt her. Jeg har på en måte en visjon med å liksom ha basseng utenfor der, men jeg ikke helt sikker på hvordan jeg skal få det til her. Vi prøver. Så da tar den sånn. Hvor mange er det her? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Der skulle den egentlig gått da. Og så bare tegne litt. Sånn her, bare for å få litt mer form på bassenget her. Ut av her tenker jeg går greit, og så tror jeg kanskje at jeg dytter den litt mer mot her.
Kanskje litt lenger ut her. Herregud, det så rar form på det her bassenget. It's weird! Angre. Jeg må jo på en måte ikke ha... Utenfor der. Det kanskje litt bedre nå. Du kan egentlig bare ha en sånn krok av noen slag her. Det kan funke. Nei, da ble det bare enda mer rart. Nei, vet du hva? Jeg lar det bassenget her flott til å være akkurat nå. Skal vi se. Det vi kan gjøre da, det jo kanskje å begynne med å være baden nede. Fordi det tenker jeg at vi kan ha... Tar den sånn, oi. Tar vi sånn. Og så åpner vi opp her. Bare få åpne opp her. Her kunne vi kanskje hatt noe sånne bibliotek av noe slag, da. Funket. Det kanskje litt stort for det, men... altså, jeg prøver. Det ikke noe verre enn det. Jeg vil ikke ha den, fordi det jeg vil gjøre her, at jeg kanskje vil ta en to som søyler her. Der, og så tar vi inn den her. Ok, det ble feil. Egentlig ikke helt sånn jeg så det for meg, men jeg skal bare prøve en ting her. Fjerne de to. Der så legger den seg sånn jeg vil ha dem. Flott. Men det betyr altså da at da kan jeg ikke ha søyler her da. Nei. Da kommer den. Jeg vil heller ha den sånn enn å ha den der fjump. Den synes jeg ikke helt passer til. Den stilen jeg ute etter her. Jeg vet at jeg har det ute, men der passer det på en måte litt bedre. Så jeg litt i tvil på hvordan jeg skal gjøre det her. Men vi prøver oss fram. Tar vi da en trapp der. Og en trapp der. Tror vi kanskje skal legge den dobbelt.
tar vi den der, og så tar vi den her. Og så tror jeg kanskje at jeg bare åpner opp akkurat her. Nå står det litt stille for meg her, hva jeg skal gjøre. Kunne jo på en måte ha dratt den bort dit. Og sammen med den her, drar vi da den bort dit. Så, sånn og sånn. Se her. Hvordan skal vi gjøre det her? Jopp, en for mye. Prøver en til. Sånn og der. Der er det fortsatt definert som et rom, men det vi kan gjøre er at vi gjør sånn her, på begge sider, fjern gulv, da forsvant det selvfølgelig trappene og prøver videre her. Jeg kan bare sette inn de her trappene på nytt igjen etterpå, hvis de forsvinner nå. Der, vet du! Nå ble det sånn jeg ville ha det. Og så tar vi den som er glandre i den her. Det som ligner mest. Eventuelt den her da. Ja, sånn er der. Så det vi gjør her da, er at da tar vi først og fremst det gulvet her, tror jeg kanskje blir bra. Og så tar vi noe sånn gulvteppeomslag. Satt på en sånn her, så blir det litt mer definert. Jeg tror kanskje at fjern den, og så tar vi den helt ut der. Tror jeg kanskje blir litt finere. Men jeg tror kanskje at jeg vil bytte der gulvteppet her, altså. Den ble egentlig litt kult.
Ikke hele. Det er jo egentlig litt kult da. Kanskje litt vel hardt med å være gulvet. Så jeg bytter til den da. Det ble kanskje litt voldsomt med å være røde teppe. Vet du hva, jeg likte det egentlig litt da, skal jeg være ærlig. Hvis dere hater det, så skriv i kommentarfeltet under, og så skal jeg se om jeg får fiksa det. Og så. Vi ser hva vi gjør her nå. Får jeg satt på en sånn under her, uten at jeg tuller til trappa. Der forsvant han da, selvfølgelig. Men, døråpning, og gjør vi det sånn på begge sider her. Og så tar vi da, vet du hva, jeg tror jeg kanskje begynner med litt mer sånne ting her, sånn vegger og alt sånt her, litt senere. Da. Det her er noe jeg egentlig ikke er glad i å gjøre i det hele tatt. Det er da å drive ned sånne her rom, ja, sånne ting. Dere skjønner hva jeg mener, altså romløsning på ordet jeg var ute etter her. Fordi det er så vanskelig. Det så kanskje dumt ut det her. Nei, vet du hva? Change it. Vi tar den. Og så tar jeg og fjerner det der for at jeg skal få definert litt grann her. Fjerner vi bare de. Oi, den skal ikke være med dit. Her kommer den borti touchpadden. Og så jeg skal friske opp rommet her med litt mer farger og blomster og sånn. Så det blir bedre altså. Å gud, den fikk jeg skikkelig like her. Men, det vi kan gjøre her er at vi setter opp en vegg. Jeg må bare ha griden her for å se. Sånn der, og så tar vi da. Det funket ikke sånn jeg hadde sett meg. Fjerner vi den, og så tar vi da opp. To der, og to der. Sånn kommer den fram. Har vi da kjøkken og sånn inn her? Så kan vi da ha noe sånn spiserom av noe slag her. Og så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre med resten av plassen her. Oh god damn it! Thank you.
blir det kanskje litt merkelig form på rommet. Men jeg tenkte kanskje å ha noe sånn kontoranslag her. Jeg I tvil. Hvis jeg tar den opp dit da, og så fjerner jeg det her, så gjør sånn. Det blir ikke så merkelig form på rommet lenger. Vet du hva, jeg nødt til å begynne å legge ut litt sånne her småting, sånn at jeg husker hva jeg selv tenker her. Fordi nå... jeg har ikke sett de her tingene til den nye oppdateringen. Sweet! Overflater. Bare setter vi noen sånne der, så husker vi at okay, det da kjøkkenet. Og så setter jeg da inn et spisestuebord der, så husker vi at det spisestua. Og så setter vi da inn en bokhylle for eksempel her. Så husker vi det. Og så bare setter jeg inn et toalett her, så husker vi at det dom. Og så setter vi inn en bokhylle her, så husker vi at det et sånn bibliotek-ish. Jeg håper I hvert fall at vi husker det her da. Det vi kan gjøre her at da setter vi opp en TV, så husker vi at det skal være noe sånn spillerom av noe slag, eller en stue, something I hvert fall. Slik altså. Så det vi gjør her da, at da setter jeg opp en søyle der og der. Det gikk egentlig ikke helt sånn jeg så det for meg, men det går helt fint. Den skal ikke der, den skal dit. Ja, sånn. Kanskje det hadde vært stilig med... Why not? Why not? Vi begynner å få lite plass her. Ja. Men altså her så tenker jeg at vi da kan ha soverommet og området for det. Så da tar vi da den her en til, og så bare setter vi den der. Der og der. Litt uproporsjonelt, så da bare gjør vi sånn. Skal bare få fjernet de her veggene her, sånn at jeg vet hvor mye plass det å ta av. Men det vi egentlig kunne gjort her nede da, I stedet for bibliotek, jo å ha noe soverom av noe slag da. Hvis vi da gjør sånn. Og så tar vi da vinduer på begge sider her. Fjerne den der. Fordi da kan det på en måte være sånn kids area her på en måte, hvis dere skjønner. Og så har vi da to soverom her. De litt rare I fasongen, men det tror jeg skal gå fint allikevel, ja, altså. Ja. Får vi en dør her nå, så blir det litt bedre. Herregud! Nå, jeg har ikke spist noen ting etter at jeg kom hjem fra jobb, for jeg gikk jo som sagt rett på det her. Og så må jeg få spilt inn et par episoder til, sånn at jeg har innhold til dere I løpet av uka her. Men, dør.
Which one should I choose? Kanskje den? Åh, det ser så dumt ut. Det store gapet mellom der. Men det ikke en av de hele dørene som en dobbeldør, denne. Oi, den skal jeg ha også toalettet her. Sette den der. Kanskje bedre der. Da setter jeg den der, mens... Så det vi da gjør her at da tar vi sånn. Så flytter vi et tak bak der. Og så tenker jeg da at... Ja, hva tenker jeg egentlig her? De kan da ha et sånn... Hvis jeg tar den sånn... Så har de da sånn der... Det blir innmari stort å ha walk-in-closet der, da. Åh, herregud, nå jeg skikkelig konsentrert. Men jeg tenker uansett at soverommet, det har vi da der. Så da bare setter vi en seng der. Der. Så bare setter jeg en toalett. Der. Kanskje det bedre å ha... Herregud, jeg så konsentrert her nå. Det skikkelig. Hvis jeg tar den der, så krasjer jo den med vinduet, ikke sant? Åh, det så monsterform! Kunne vi for eksempel hatt et badekar eller sånt inne i hjørnet der? Nei, det der ble ikke sånn jeg så det for meg. Altså, vi kan jo ha et annet soverom her. De skal ha da sitt eget bad der, tenker jeg. Komfort og en seng der. Så bare gjør jeg det samme med det her, sånn at jeg husker de to her. Sånn! Å, herregud, nå jeg har så vondt i hodet nå. Altså, jeg har tenkt så hardt på hvordan jeg skal gjøre det her. Men vi tar inn den der, og så setter vi inn den der, og så tar vi inn den der. Og så tror jeg at det på tide å gi seg. Nå vi bare sekunder unna 45 minutter, så da begynner vi å gjøre litt mer inne her. Da, det godt mulig at jeg gjør noe mer med romløsninger her, fordi jeg vet ikke helt om jeg helt fornøyd, skal være ærlig.
men vi ser det om I hvert fall. Men uansett, da vil jeg få takke for meg nå, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!